Det finnes problemstillinger som kan slite en mann i filler. Ja, og det finnes samleiestillinger som kan slite en mann i filler. Det hele tatt, og det finnes i arbeidslivet finnes det stillinger. I hele tatt, stillinger er stort sett dårlige nyheter. Stillinger er... Hva er veien med å bare ligge på ryggen mens mor får seg litt mosjon? Hva? Men jeg, nå tenkte jeg mer på litt sånn alt overskyggende spørsmål som kan plage deg, men som allikevel kommer til å ødelegge for deg senere i livet, hvis du ikke får svar på det. Nå er jeg spent. Ja. Vi har hatt det oppe til, de innvidde har jo fulgt, som har fulgt med på P4 den siste uka, vet at vi har hatt opp til debatt hvorfor trusatte hulken ikke spjærer når han blir hulken. Og hvis ikke vi får et svar på dette snart, så føler jeg at det kan bli et problem i fremtiden. Ja, er du så desperat at du vurderer å sende hele spørsmålet til spørrespalten? Hæ? Jeg tar sjansen. Ukens spørsmål til spørrespalten. Hæ? Det er altså hvorfor trusatte hulken ikke revner. Ja, men er det så sikker? Når han blir hulken. Er du så sikker på at det er en truse? Nei, altså det må jo være laget av noe sånn materiale som er veldig... Altså noe ekspanderende maling. Materiale. Maling. Ja, malingen vil... Det er maling. Jo, for det, altså, det er det med hulken. Altså, vel er han stor. Ja. Men han har en så liten tiss. For at penisen hans forblir uforhånd, så den syns ikke. Så i stedet for å fly rundt, og nettopp for å slippe det der og så gå og vise brunøyet til folk, så har han faktisk malt rumpeballene, genitalia og helt ned til knærne lilla. Ja, men... Og så når han da flekker av seg buksen, så ser det ut som han sørger bare for å ha buksen da i samme farge. Du mener hulken er malt med drygolin? Drygolin, Nordsjø, hva vet jeg, men at det er norsk, det føler jeg meg ganske trygg på. Han er satt inn med dekkbeis. Og dessuten så nå er det kommet en sånn ny størrelse, for amerikanerne er jo blitt så feite, det har du sett. Ja, det har altså, sett. Det var faktisk sånn at de måtte jo blåse opp hulken flere ganger. Første versjonen av hulken viset var jo faktisk... han har lavere vekt enn de gjennomsnittsamerikanere. Så de måtte ta i noe skikkelig da, for at det skal bli ordentlig. Så nå får du også klær i USA med størrelse H. Men nå tenkte jeg, fordi at det er jo en ny... Når vi da allerede har brukt opp spørrespalten denne uken, så kan vi jo starte da vår nye spalte, for det er en ny spalte på gang i uken som er ny. Ja. Er du klar for følgende, Diffen? Spalten heter... Stein i glasshus! Ja, og handler om... Stein i glasshus. Altså, dette handler altså om, la meg gjette, hasjrøyking på gartnerier. Nei. Da er det bare en mulighet. Da må det altså være folk som har vist et usannsynlig, hva heter det, dobbelt moralsk sinnelag. Dobbelt moralistisk. Dobbelt moralistisk hyklersk sinnelag. Og kandidaten denne uken heter... Jon Alvheim! Ja, du må ikke snakke så høyt, for da begynner han, og da blir han rasende, da begynner han å rase. Ja, det er nettopp det. Altså, vi har denne uken, så grunnen til at han har havnet på denne plassen, det er at han har både rast og ikke rast. På en gang? Ja, i hvert fall i noenlunde samme sak. For først så raste Jon Alvheim, slik bare Jon Alvheim kan rase, mot at Grete Knudsen liksom fikk lønn og pensjon på en gang. Ja. Så ble det avslørt at flere stortingsrepresentanter hadde det samme, blant annet Jon Alvheim, som da får alderspensjonen sin, ikke sant, på toppen av stortingslønna. Ja. Men det synes Alvheim var helt ålreit. Det er stein. Stein i glasshus! Ja, og det riktig triste med det, da gikk vi jo glipp av sjansen til å høre Jon Alvheim rase mot seg selv. Toro, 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 Toro! Jeg tenkte meg til Pampalona-festivalen i år. Du skal dit? Jeg skal plage oksen. Er du gæren? Altså, her i landet, vet du. Du kan jo pokker ikke gå med liksom en villrevkåpe en gang, uten at folk begynner å bli grinte på deg. Der nede, så der er det kultur å plage dyr der. Ja, nå så jeg at El Harald, den verdenskjente tyrefekteren... Haraldo. Har vært på tur til i nærheten av et sånt okseløp. Og han satte fyr på en okse, var det som sto i Dagbladet? Ja, ifølge Dagbladet så satte da hans majestet kong Harald her i går fyr på en levende okse, faktisk. Altså fyr på okse er jo mange norske menn i den alderen som gjør sånn ved grillen, men det var han og hans spanske kollega. Og han, Aribenov. Juan Carlos og Aribenov. Ja. Eller var det Ari? Ari har vel pappaperm fra den der middelhavsfylla i år. Han slipper unna den. Det er mulig at Harald tar støyten for noe Ari har gjort her, for at kongen kan så kjent ikke stilles til ansvaret for noen som helst. Men jeg sier igjen, jeg sa det. Slipper du satanister inn i kongefamilien, så betaler du prisen for dem. Og nå ser vi det, nå er skriften på veggen, Even. Ja. Og den er malt i okseblod. Dette er ikke vakkert. Ja. Nei, men det var altså ikke kong Harald selv som satte fyr på den oksen. Han var til stede. Et eller annet arrangement i utlandet, og
Og der var det altså et par mennesker som satte fyr på en okse under et sånt okseløp. Ja, er det sikkert at det var Harald? Altså, han ligner jo på Homer Simpson. Det har vi jo slått fast før. Det kan ha vært Homer Simpson som var til stede. Ja. Ja. Uansett, altså, så raser nå... Det er ikke Jon Alvheim som raser. Det er altså noen dyrevernere som mener at Harald burde bruke sin makt som konge og si noe fornuftig om å plage dyr på den måten. Ja, det er sikkert bra. Du kommer inn på en sånn festival som har eksistert i noen hundre år. Det er liksom lokale 17. mai, julaften og nyttårsaften på en dag, dette, ikke sant? Og der er spanske kongen, og nei, så fint det er. Og så tar kollegaen til spanske kongen, hvem er han der? Er det Homer Simpson? Nei, det er kongen av Norge. Så reiser han seg og sier på dårlig spansk at, nei, jeg synes dere skulle ta og pakke alle disse tradisjonene deres, for de er så skittende og barbariske, ned i en liten sekk og hiver det på havet. Da skal dere heller komme og se på skirenn hos oss. Det er fest. Ja. Men en ting er jo så la denne oksen løpe gjennom gatene, men hvorfor må de sette fyr på den da? Hæ? Det er noe mørkt. Dette blir vrient. Det er et avveiningsspørsmål. Det er sant. Altid ønsket å si det. Hva betyr det egentlig? Avveiningsspørsmål? Ja. Nei, du skal vel veie det ene opp mot det andre. Ja, og... men hva gjør du? Er det det som veier mest du går for da, eller som veier minst? Nei, der tror jeg ikke det er noen fasit. Men ja, det er jo like langt at du bare står og veier skiten og sier at ok, du veier litt mer, altså det er jo like langt. Men vi må veie opp, ja. Mellom følgende saker. En av disse må jo gå på topp, og en må være nummer to. Og jeg er usikker selv, er det den der... Fra VG's forside, dame gikk på feil fly. Ja. En tankevekkende avsløring. Eller? Eller er det Olabil beslaglagt på Hamar? Da tror jeg faktisk vi må ta en bit av tenkeagurken vår, og så... Så tygge litt på det, rett og slett. Bare få det... Fordøy det litt før... Jeg tror jeg går for den med Olabilen, jeg. Ja. Det er mer lokalt. Det er, og der kan vi fort juge på at folk har kommet til skade, vet du. Det er verre å få gjort på den missen. Ja, hvis vi tar den missen først, da. Norges mørkeste blondine. Ja, hun er jo kølsvart. Skjønner jo ikke... Jeg skjønner ikke helt det der, men... Ja, sånn, hun skjønner ikke så mye. Men... Hun ble jo sendt da, til dette Miss Universe-arrangementet. Hanne-Karine Sørby. Heia, Hanne-Karine. Heia, Hanne-Karine. Men hun gikk på feil fly, og dette holder til å få en helt forskjellig VG. Ja, og det må jeg si, Hanne-Karine. Eller Hanne-Karine, var det? Hanne-Karine. Good career move. Ja, altså, dette er på linje med da Elvis døde. Elvis måtte dø for å få en sånn første side. Andre kan gå på feil fly og få samme oppmerksomhet. Og sånn som det er blitt med VG, sånn som de hadde her for et par år siden, disse her solforsidene sine, vet du. Ja. Hvor de bare gikk sportig og trykket mest mulig av det. Så hvis Hanne-Karine nå er litt smart, så bruker hun resten av sommeren ikke bare på å gå på feil fly, men også kanskje feil tog, feil buss, hvem vet? Feil mann! Setter seg i feil bil! Ja, riktig. Vi kunne lage en hel serie om Hanne-Karine går seg bort. Går seg vilde. Ja, så kunne det være så morsomt, så kunne han konkurranse av Hanne-Karine, plutselig så ringer hun på døren din. Hanne-Karine in Wonderland. Ja, men det ble noe aldri noe Miss Universe. Nei, noe titel ble det ikke, men det kan jo... Miss Mensa var den ledige det året. Kan godt være at det var fordi hun reiste til... Panama City i Florida, i stedet for til Panama City i Panama, i Mellom-Amerika. Så hun skulle til... Hun skulle til et helt annet sted. Hun skulle til kokain-Panama, og så havnet hun i stedet i kokain-Panama. I innvandrer-Panama. Ok, ja, riktig. Så det er triste greier. Og ikke vant hun heller. Så dette er jo bare sorg. Nei, men det var gode nyheter også at noen hadde beslaglagt en Olabil på Hamar. Ja, og at hun er... Det er jo Terminator-uke nå, vet du. Og hun er ekte blond. Hun Terminatrix. Og det har vært å sette filmen, Evan. Ja. Og det som er helt genialt, det er altså hvordan de har tatt den der minimalistiske spillestilen til Roger Moore. Du husker han med to ansiktsuttrykk? Ja. Og denne har hun der Kristelig Flafla. Ja, hun norske, ja. Ja, hun har klart å koke det til ett ansiktsuttrykk. Og hun har bare ett ansiktsuttrykk. Ja, dette er en robot som, den roboten kan gjøre de mest utenkelige ting. Den kan manipulere andre maskiner, den kan eksplodere, den kan gjøre seg svær. Men den kan ikke bevege på ansiktsmusklene. Nei. Men det jeg synes er rart da, er hvordan de går i detaljer, for jeg ser et bilde fra VG, og de har faktisk fått kviser på denne roboten også, hvis du ser litt nøye etter. Kvisete robot, ja. Ja, så det er jo... Men jeg er i grunn mer imponert over hva de har fått til med den Arnold-roboten, fordi at siden sist har den roboten klart til å få dobbelt taket. Det er bra, bra, bra å se hva som skjer med norsk økonomi om dagen, Even. Ja, krona jo styrker seg, og renten er på vei, og så blir det. Ja, men det viktigste er jo konkurranseevnen. Konkurranseevnen. Altså det som jo har vært problemet for norsk næringsliv er jo de høye lønnsutgiftene. Ja. Og nå er vi kommet ned på et nivå som gjør at vi kan, ja, vi kan enda ikke konkurrere med Bangladesh. Og eliten der nede. Men vi er nede på rumensk nivå. 10 kroner timen.
Ja, jeg leste om det der. Det var noen ulovlige innvandrere som hadde fått en ulovlig jobb og fått en ulovlig lønn. Ti spenn i timen. Det viser jo bare hvilket behov det er for at Carl I. Hagen får pakket seg hjem fra ferien sin. Det skal være ulovlig å gi folk jobb i dette landet også. Men det der... 10 kroner. Altså, hør her da. 10 kroner her. 10 kroner der. Det er 20 kroner der, slags. Det er fort 20 kroner, ja. Men nå var det noen advokater inne i bildet her som har slått fast sånn det er lovfestet at det ikke er lov å tjene under 81 kroner timen i dette landet. Så uansett hva du driver med, så er det ikke lov å tjene under 81 spenn. Nei, og 20 øre, tror jeg. Og hvis du tjener mindre det, så skal vi bøtelegge deg for en skikkelig svir. Rød! Men apropos unge norske forretningsentreprenører, så jeg Seim slapp ut av spjælet denne uka. Ja, nei, han er jo så sugen på å renvaske seg, for han mener jo at han er uskyldig da, at det er noen brever og noen greier som skal kunne forklare alt det rare han har gjort, alle bilene og alle husene som han har kjøpt. Ja, det er litt sånn der bikkja spiste hjemmeleksene mine. Det er sånn, hjemme et eller annet sted så har jeg papir som viser at jeg er uskyldig, og alle de andre er noen store skurker. Og det er jo, men hvem er det som får skylda til slutt da? Det kan jo gru vi... For så vidt avgjøre her, fordi en ting som er fint med å være menneske, Even, hva er det? Det er at vi kan dømme andre. Ja, vi har så lett for å dømme, vi mennesker. Valgeir gjør det. Valgeir dømmer i ett kjør, hun trenger ikke bevis, hun trenger bare sånn, kjenner jeg litt på gikta. Og så klinker vi til. Og da tenker jeg sånn at, Even, du og jeg som bare mistet en skarve konsertsjon og jobben, vi slapp i grunnen billig. Ja, vi gjorde det. Da har vi heldigvis fått nye konsertsjoner og nye jobber. Da, så, vi prøver å renvaske oss. Nei, men dette her med å dømme er jo, det er jo, hva heter det når man dømmer en hel dag? Da er det dommedag. Dømmedag er det da. Dommedag synes jeg vi skal spare til sånn helt til slutt, for det må på en måte bygges opp. Men hver dag er en dømmedag, ikke minst når man er kulturminister. Ja, men jeg tenker på, fordi at du satt meg på et veldig viktig spor her. Nå har jeg, vi snakket jo tidligere om Terminator, og den nye kvinnelige Terminator-dama. Og det var jo duket for en oppfølger. De som har fått med seg Terminator 3 vil jo fort se at her kommer en film til om ikke så alt for lenge. Ja, det Even prøver å si er at slutten på den nye Terminator-filmen er dritdød. Jo, men jeg tenker Valgerd som ny Termatrix her nå. Ja, for hun, hun er skuddsikker, hun er voldsom. Ja, og hun er det lille norsk-amerikanske pingla som de hadde fått tak i. Hun måtte jo til med en svær diger sånn trøkk for å få til noen særlig ramponering i Los Angeles sentrum. Valgeren, hun fikser det bare med en sånn rolig stroll ned gata. I'm a Barbie girl, living in a Barbie world. Jeg prøver på mange måter å fylle det segmentet mellom Aqua og Leonard Cohen. Jo, tross alt, det er et stykke. Ja. Det burde være Dr. Jones, Dr. Jones. Er du klar for den nye... Forløpig så har jeg bare de to grepa, da, men... Er du klar for den nye singeren Taco Alene? Nei, ikke gjør det. Her er... Au! Don't be shy, feed your appetite. You got the rocket fuel. Det har jo blitt et helsikkes spektakel rundt dette her. Kan vi spole litt inn, kan jeg høre. Ja, hun oppfordrer altså til sex med sjefen her, som du hører i teksten. Si det, jeg har hatt motortrøbbel i bilen min, jeg som har vært mer sex enn dette her. Men hun har fått seg en ny, fin sånn Superman-drakt, Aqualene. Den røde, litt tettsittende med nettingstrømper. Ja, og det er Aqualene. Da solokarrieren skulle begynne, så var det vanskelig. Hva skulle hun gjøre? Skulle hun synge? Skulle hun spille på piano? Spille på gitar? Spille på sex? Og så ble det spille på sex. Ja, det hun har gjort er rett og slett at de lagde nærmest en sånn smågrisete, småpornografisk video. Ja. Og da var det ferdig med det, så var det sånn, hva er det vi har glemt? Det er noe vi har manglet. Hva er det? Vi har glemt å lage en låt til fine pornobilen vår. Og så var det å lappe ihop noe som kunne gå sånn overgrunnen av bildene da. Så jeg synes ikke det ble så gærent til det å være. Nei, det er jo mange som mener at dette her er rett og slett for dårlig til å spille på radio i det hele tatt. Og at man heller bør kose seg med video når den kommer på TV i stedet. Ja, jeg tror det. Ja. Og videoen kan man med fordel altså da bytte ut låta med, hvis man for eksempel har en tysk pornofilm. Så kan man ta og bytte om de soundtrackene. Det er veldig fort gjort på PC-en din. Og da får du ut mer
Ja, du får i hvert fall bedre musikalsk utbytte. Ja, og nå er jo, men nå kommer det jo et helt album da, også fra, fra Aqualene litt senere, i sånn til september en gang. Risenknilla! som, jeg vet ikke om det av samme ulla, ja, men det er nok mye moro i vente derfra. Gøysegutt, ja. Aqualene bare, hun får frem altså de slibrigheten i et mannfolk. Ja. Og det vel det mange måter har satt på å redde karrieren på, det tror, jeg tror det mulig, altså. Nå det jo, men det jo mange forskjellige ting som skjer på musikkfronten denne uken. Jeg ser at Kurt, Idol Kurt, også driver og beveger seg. Og han har vært i studio, rørlegger Kurt. Og han har jo så mange venner fra rørleggerbransjen. Og så viser det seg etter hvert at, at Kurt har brukt, han har nå invitert de gamle rørleggervennene sine inn i studio, og han ene rørleggeren har faktisk skrevet en låt. Han har skrevet en låt sammen med Kurt, og de kommer til å jobbe mer sammen, og det som litt spesielt med denne rørleggeren. Det at han hemmelig. Den anonyme rørlegger ja. Rir igjen. Så han vil helst ikke fortelle hva han heter. Nei, og han står med ryggen til på bildene. Så, så den anonyme rørleggeren og Kurt står altså for det neste materialet, det nye materialet du kommer til å høre fra, fra Kurt Nilsen. Vi har et litt opptak her, hvis du... Dasen er tært. Skal vi lage en om å... Husker du når vi hadde den kloaken som gikk tært ut i Sandviken? Og så gamle kjæringen, husker du det, Kurt? Hva om vi laget en låt og da vi staket den dasen? Jeg tror det kan være jævlig bra som var sånn... Driten stod høyt ut i Sandviken. Altså noe sånn litt, litt sånn YouTube-aktig. Du høres jo så jævlig ut som Bono jo har sett. Kan ikke gjøre det, Kurt? Kom igjen. Hender det at du er full i hund? På en skala fra 1 til 10, da 10 er ofte og 1 er sjelden. Jeg vil si 1, ja. Hender det at du er kåt? 1. Et, ja. Da er ikke du så veldig mye plaget med mygg. Nei, det skjer ikke. Da kan det også ha noe med å gjøre at jeg forsøker å unngå å oppholde meg utendørs. Det kan også være. Men de som da er ute utendørs og er kåte og fulle sånn, ved noen anledninger, de er altså mer plaget av mygg enn andre. For når du blir kåt og du blir full, viser nyere forskning, så stikker myggen oftere. Det er sånn det fungerer. Det er sånn det fungerer. Vet du hva jeg tror det er? Nei. Dette er interessant. Jeg tror det er Guds straff for å være kåt og full. Ja, ikke sant? Bare tenk på sånn som bak her da. Ja, Bibelen for den saks skyld også avhørt om noen var kåt og full. Myggen. Myggen er sikkert små engler. Det er små engler, ja. Det er små engler, ja. Guds små engler. Ja, så hver gang du slår en mygg... Å nei, herregud, Gabriel, hva har jeg gjort? Ja, ikke sant? Så hver gang du slår en mygg, så har du drept en engel, og da har du garantert ikke kommet til himmelen. Da kommer du rett til helvete. Men, så det, men det, damer, det her er det bare å følge med. Den mannen som altså har den største myggsvermen rundt hodet til enhver tid, er han som er mest interessert. Men, det er interessant hva nyere forskning får frem. Ja, og nyere forskning er jo på plass nummer en denne uken. Ja. Nyere forskning har også funnet ut at nordlendinger blir feite og mindre kåte om sommeren. Om sommeren? Ja, fordi det er sant. Det har noe med lys å gjøre. Ja vel. Fordi de er så forvirret der oppe med at det er mørkt om vinteren og lyst om sommeren. Ja. Så er det noen hormoner som ikke fungerer helt som de skal i kroppen. Ja. Dermed blir nordlendingene feite og lite kåte. Men bare om sommeren. Og det er bare menn. Ja, bare menn. Men det gjelder bare om sommeren. For det er helt utrolig for nordlendinger. De blir dømt i farskapssaker som har foregått ytterst på Molom på Andernes i 20 kuldegrader i januar i full stivkuling. Jeg hadde en liten ting å utsette her da, fordi at de nordlendingene som jeg vet om, som er Espen Lind og Jørn Hol og Leif Erik Forberg, de er... Og han der Steinar Albrigtsen. Ja, de er jo ikke akkurat mindre kåte. Jo. Men de bor jo i Oslo da. Jo, ikke sant, der ser du. Ja. Der ser du. Der har vi forklaringen. Altså, det er igjen, det finnes en vitenskapelig forklaring på det hele. Men det siste vi vil ta med i nyere forskningsspalten denne uken, er dette her med at menn er mer intelligente enn kvinnfolk. Det er... Synes jeg vi skal applaudere dere. Og du kan vel si at det er vel litt derfor at nyere forskning topper lista denne uka. Ja, det føles godt. Nå skal jeg hjem og hovere. Over din fru? Over alle jeg måtte, alle kvinnfolk måtte møte. Altså, er det kvinnelig bussjåfør? Ja, det slår altså en ny undersøkelse fast som viser at menn er 5% mer intelligente enn kvinner. Med enkelt unntak. Det må det være lov å si, dere.